Det finnes mange måter å samle data på. Her er fire eksempler. Intervju ansikt til ansikt, telefonintervju, spørreskjema på internett eller spørreskjema på papir. Alle har sine fordeler og sine ulemper. Du kan jo pause videoen og tenke over fordeler og ulemper ved de enkelte. Et eksempel er hvilke er billigst. Jo, den aller billigste måten er nok å få folk til å svare på nett. Det tar lite arbeidstid fra deg som forsker når du først vet hvem du skal spørre. Hvem er det som ikke krever digital lagring? Det er vel bare spørreskjema på nett som automatisk fører til elektroniske spor som du må ta forskningsetiske hensyn til. Så alle de tre andre kan du klare å gjøre uten å lagre elektroniske spor. Hvilke krever at informanten kan lese? Jo, både spørreskjema på nett og på papir krever jo vanligvis det. Og det begrenser jo hvem vi kan spørre. For eksempel kan vi ikke stille små barn spørsmål som forutsetter at de kan lese. Hvilke av disse krever at du har digital kompetanse? Jo, det å svare på nett krever naturligvis en viss digital kompetanse. Og hvis vi krever det, så får vi bare informanter som behersker internett. Mange i alderen 85 og oppover er for eksempel da utelukket. Ikke alle, men mange. Hvilke er lette å bearbeide? Jo, det er klart at spørreskjemaer på internett det genererer stort sett automatisk filer som vi kan ta rett over i et analyseprogram, som for eksempel SPSS. Telefonintervjuer gjennomføres også ofte sånn at den som intervjuer legger rett inn i et tilsvarende system. Spesielt papirskjemaer krever jo en god del bearbeiding i etterkant. Hvilke er det da som gir høyest response rate, altså andel svar? Erfaringen så langt er nok at det er lettere å få folk til å svare ansikt til ansikt enn på telefon. Men det endrer seg kanskje etter hvert. Responsraten på telefon er på vei nedover. Men dette er bare noen av fordelene og ulempene. Hvert enkelt prosjekt har sine egne hensyn å ta. En undersøkelse om seksualvaner må ta spesielle hensyn til konfidensialitet, samtidig som folk kan synes at det er bedre å svare anonymt enn å si svarene til et menneske. Undersøkelser av elever må ofte tilpasse seg til timeplanen, så her har ikke forskerne fritt valg i hvordan den skal gjennomføres, og så videre. Når det gjelder selve utformingen av spørreskjema, så har boka en del råd. Vi må legge til grunn at du på forhånd har bestemt deg for hvilke begreper du vil undersøke, og så har du prøvd å operasjonalisere disse begrepene i variabler og tilhørende spørsmål. Så alle de spørsmålene må vi ta for seg. Men så i tillegg så må man unngå ledende spørsmål, altså spørsmål som leder informanten i en bestemt retning. Vi må unngå dårlig ordbruk, naturligvis, ubetenksom ordbruk, doble negasjoner er lett å misforstå. Er du uenig i at det ikke er behov for mer undervisning på dette kurset? Boka advarer mot aldri og alltid, fordi det er veldig bastante ting, så mange vil være skeptiske til å være enige i ting som har alltid og aldri i seg. Naturligvis må svaralternativer inneholde alle svar som kan være naturlig å gi, og de må ikke overlappe sånn at informanten blir veldig i tvil om hvilken han skal velge. Man bør ikke spørre om flere ting i samme spørsmål. Og det er også uheldig hvis det er en tendens til at den samme informanten svarer enig på alt, altså at alle formuleringene er i den samme retningen. En gang i gamle dager, da det var lov å reise utenlands, så fikk jeg et skjema på et hotell når jeg skulle sjekke ut.
det så sånn ut. Og siden jeg den gang, og fortsatt for så vidt, er langt under 50 år gammel, så valgte jeg da å løse det på denne måten. Jeg kommer til å lage en egen video hvor vi går gjennom en del eksempler på dårlige spørsmål for de som ønsker det. Boka har også en del meninger om hvordan spørreskjemaet bør formateres, men her viser jeg bare til boka. Pilottesting er veldig viktig. Det er utrolig hva slags utbytte man kan få av å teste et spørreskjema. Jeg har for eksempel testet et spørreskjema på to innlånte 10. klassinger, og snakket med dem etter at de har fylt ut skjema. Svært nyttig. Og jeg har testet et spørreskjema som skulle brukes på lærere på en klasse KFK-studenter hos oss. Og de hadde veldig mange gode innspill. Og det gjelder jo ikke bare spørreskjemaer, det gjelder det samme med intervjuguider, observasjonsskjemaer osv. Det koster så lite å teste det ut på forhånd, helst på noen som tilsvarer de du skal bruke det på, men i det minste så bør du jo pilotteste på medstudenter eller samboere eller forbipasserende tanter og onkler. Når spørreskjemaet til slutt er ferdig, så må alt kodes inn i et eller annet dataprogram. Og hvis man da ikke får det automatisk dit, så må man gjøre det for hånd. Jeg vil ikke si så mye om det heller, men det er viktig at man er bevisst på hva man skal bruke dataene til når man koder, så man kan tenke over hvordan man gjør det. For eksempel så vil det på tester ofte være viktig å markere ting som ikke er besvart, annerledes enn feilsvar. En spørreundersøkelse eller en test i den sammenheng er ikke det samme som en prøve i skolen, hvor du bare vil vite om de får poeng eller ikke. Her er det ofte viktig å vite om man har svart i det hele tatt.